Hei alle sammen, dette her er en video der jeg skal snakke om forskjellen mellom B1 og B2, og hva som gjør at en tekst er B2-nivå. Jeg skal gå gjennom deler av en PowerPoint-presentasjon fra 2015 faktisk. Den ligger ute på nettet, og jeg gir linken til den under her i kommentarfeltet, så kan du selv gå inn og laste ned hele PowerPointen hvis du ønsker det. Dette er en PowerPoint som egentlig var for lærere, når lærere skulle lære hva som var forskjellen mellom B1 og B2 når de da skulle vurdere. Så jeg har tatt ut en del slides. Det betyr at en del av disse sidene ikke er her, fordi det var sånne lærerspørsmål. Men jeg tenkte at denne her PowerPointen er nyttig for mange av dere, og at det kan være mye nyttig informasjon. Det var via Vox og Fylkesmannen. Vox er det gamle Kompetanse Norge, det gamle navnet for Kompetanse Norge. Så når det gjelder denne forelesningen, for det blir det, så kommer den til å bli ganske lang, så du får bare se den når du har tid, ikke sant? Så det er opp til deg. Ja, da setter jeg i gang. Jeg vil bare informere dere om at kommunen der dere bor har plikt til å tilby B2-kurs. Dette gjelder for dere som har rett og plikt til å ta norsktimer i forhold til å søke om permanent opphold. Det gjelder for eksempel dere som er familiegjenforente, eller gift med en nordmann, for eksempel. Dere som da må ta timer, ikke sant? Dere har faktisk rett til å få B2. Hvis B2 ikke blir tilbudt, så kan du for eksempel gå via en nettskole eller en privatskole og si til kommunen, ok, hvis dere ikke har B2, da må dere gi meg B2 fra et annet sted. Ok? Jeg har en del elever som har nettkurs hos meg på B2-nivå, fordi kommunen ikke kan tilby B2. Så da vet dere det. Dere har jo noen rettigheter, men det er ikke alltid man vet om de selv, ikke sant? Ja, jeg begynner rett på. Her er tre forskjellige B1-tekster. B1-tekster kan gjerne være lange, setningene kan også være ganske lange, men kompleksiteten i teksten er det som kanskje da skiller B1 og B2 mest. Altså hvordan man skriver, hvordan man strukturerer setningene, hvordan man bruker forskjellige adjektiver, nyanser i språket. Og jo større vokabulær man har, jo mer kunnskap har man også kunne bringe inn i en tekst, slik at den blir nyansert. Nyansert betyr da at det er mange, på en måte, nivåer i et nivå, da. Så hvis vi sier at det er svart, og det er hvit farge, og så mellom der, så er det jo mange andre farger, type gråtoner. Og da, hvis man er på B2-nivå, så klarer man å nyansere. Man er ikke bare sånn, det er sånn eller det er sånn, men man har mange ord man kan bruke for å beskrive noe, være mer presis. Så jeg kommer ikke til å lese opp tekstene her, det tar mye tid, men dere kan laste ned denne PowerPointen selv og studere disse tekstene. Men hovedsaken her er at på B1 så kan man ha en del feil som man absolutt ikke kan ha på B2, det skal jeg vise dere. Her er en B2, to B2-tekster, et klagebrev og en tekstargumenterende tekst. Det første klagebrevet det er veldig sånn enkelt og greit. Der skal man jo ikke bruke idiomer, men man skal bruke uttrykk i språket. For eksempel her, sist men ikke minst. Ikke sant? Det er sånn type B2-måte å skrive på. Det er heller ikke så mange feil. Sånn som det er på B1. På B1 kan man ha en del feil. På B2 skal det være, ikke feilfritt, men det skal være ganske høy kvalitet på det man produserer. Så du kan ikke ha så masse feil når det gjelder rettskriving. Du må skrive ordene riktig. Du må også ha for eksempel god kontroll på grammatikken, ordstilling, for eksempel tegnsetting, komma, punktum, spørsmålstegn og så videre. Det er en del ting som du må ha på plass da. Akseptable feil på B1, men ikke på B2.
Ok. Jeg kan sier, du kan lærer, må snakker med bydelen. Jeg foreslå at, og takk på forhånd, det vært mye søppel i gatene. Dette her kan man akseptere på B1, men man vil ikke akseptere det på B2-nivå. Ok? Det bare for å gi dere en sånn idé da. Andre akseptable feil på B1, men ikke på B2. Feil når det gjelder artikkel, bestemt og ubestemt form. Ei jenta på et landet. Et blått koffert, lett klærne, rask svar, mange søppelkasser på gatene, mange turister. Ja. Sånn. Dette her går an å ha feil på B1, men ikke på B2. Gir det deg nå en idé? Tanke? Jeg håper det. På B2 så kreves det tekstbinding, at man klarer å binde sammen setninger slik at de blir både lengre og mer komplekse. Ok? Her har du, ser disse ordene som er blå her. Dessuten, det betyr at, sist men ikke minst, og så videre, binder sammen teksten. Får vi se. Og her, andre tekstbindere, for eksempel, i tillegg. Så her kunne man jo sagt, uten dette her, kunne man sagt, barna kan bruke tiden hjemme. Men man da putter inn dette her i tillegg, kan barna bruke tiden hjemme, så da blir setningen mer kompleks med en gang. Man kan også jonglere, du vet jonglere med baller, når du har tre baller, og så jonglerer du, du klarer å jonglere, mellom bestemt og ubestemt form, av substantiv for eksempel, det er også en kunst å klare det, og ikke blande de sammen og forvirre leseren, ikke sant? På B1, her har vi en litt lengre tekst om dette med å bo i Norge om vinteren. Setningene er jo litt lengre her, men kompleksiteten er ikke der. Man har ikke den avanserte tekstoppbyggingen, og setningene er ganske enkle selv om de er lange. For eksempel, det er vanskelig fordi at jeg kom på et landet som er varmt og ikke vinterårstid. Det er ikke så mange komplekse ord her, ikke sant? Jeg er ikke vant å ta på tjukk jakke, lue og handsker heller. Det er enkelt språk, men det er lengre setning. På B2 så forventer man mye vokabulær, at man har et rikt vokabulær, og at man også bruker uttrykk og idiomer, ikke sant? Her har man da i stedet for, sist men ikke minst, det betyr at legge ned noen av bussrutene, ja, og så videre. Her er en lengre tekst, skal ikke lese hele, men det er sånne både idiomatiske uttrykk og andre vanlige uttrykk. Det skaper forskjeller, i stedet for å si det er forskjellig. Det skaper forskjeller. Å komme gjennom pensum, ikke sant? I stedet for å bare si lese boka, så sier man å komme gjennom pensum. Bruke tiden hjemme for å slappe av, bruke tiden til å slappe av, men ja, man kan ha noen feil, men ikke store, store feil da. Så er det idiomatikk på B1, å vente på, peke på egentlig, forskjellige ting, opplever at, opplever hvordan å bo er i Norge om vinteren, ja, det er litt feil, men noen uttrykk da. Fra B1 til B2, så er det jo det at B2 er et veldig selvstendig nivå. Jeg skal ikke lese opp alt dette her, men når det gjelder B2 så er det et nivå der du selv klarer å oppdage dine egne feil, for eksempel når du snakker, så korrigerer du deg selv. Du er veldig bevisst på hva du sier. Du har et rikt ordforråd, både når du skriver og når du snakker, som gjør at det blir liksom mer avansert da, med en gang du begynner å fortelle noe eller sånt. Det er ikke bare sånn enkelt, det er mer kompleksitet i det du driver med. Og det er jo fordi B2 er akademisk nivå, ikke sant? Man skal kunne gå inn på universitetet hvis man har fått B2. Og man skal kunne studere på norsk, akademisk språk, og da sier det seg selv, det betyr det er helt innlysende at man må ha et høyt nivå på norsk, ikke sant? Når det gjelder B2, så kan jeg lese den her for dere. Kan dere høre? Dette er litt sånn, kanskje C2-språk.
Nivå B2 karakteriserer en språkbruker som ikke bare har tilstrekkelige språklige ressurser til å mestre dagliglivets utfordringer, men som også kan hevde seg, og kan hevde seg godt, blant annet gjennom evne til å gjøre rede for og underbygge synspunkter og argumentere for en sak. Så det er ikke bare sånn fortellespråk, man skal kunne fortelle hva man mener og hvorfor man mener det, og så videre. Nivået kjennetegnes også av en stor grad av språklig bevissthet. Innlærere på dette nivået er ofte klare over sine språklige mangler, så man vet hva man ikke kan, og svakheter, og vil ofte kunne rette opp feil selv. Både ved å se på en tekst, eller å, når du snakker så korrigerer du deg selv. Da er du på et sånn høyt nivå. Mm. Et nivå er et område, ikke et punkt, dere. Altså B2 er mye. B2, man kan være akkurat på B2, ikke sant? Nær B1. Og man kan være på B2 nær C1. Men fortsatt er det B2. Så man har nyanser der også. Ikke bare svart og hvit. Ok? En sterk B2 eller en svak B2. Det er jo to forskjellige ting, egentlig. Kan alle klare å komme til B2? Spørsmål. Hva synes jeg? Hva tenker jeg? Nei, jeg tror ikke alle klarer å komme til B2, eller jeg vet at ikke alle klarer det, men så er det heller ikke alle som trenger det. Mange trenger det og ønsker å jobbe mot det, og det er helt greit hvis man er veldig målrettet og ønsker å få det til. Men så er det noen som gir opp på veien fordi de synes det er for vanskelig. Trenger det ikke, så de er heller ikke innstillt på å klare det. Noen bruker lang tid på å komme dit, de klarer det, men de bruker veldig lang tid og må ta mange norskprøver for å komme dit, så vi er forskjellige. Men jeg tror ikke at alle klarer å komme på B2, det tror jeg ikke. Det kommer også an på hvor mye utdannelse man har, hvor strategisk man er, hvor systematisk man jobber, hvor målrettet man er, og så videre. Så ja, det er mulig. For mange, men ikke for alle, tenker jeg. Læreplan B2. Man må jo følge læreplanen. Man må være sikker på at man har dekket alle disse domenene som er i læreplanen, alle temaene. Her står det mye forskjellig. Jeg skal ikke gå inn på alt dette. Kan dere lese selv. Men når det gjelder skrive, her vil jeg gjerne bare lese opp. Detaljerte tekster. Skrive tekster med saklig innhold og argumentere for eget syn. Sammenfatte informasjon, vurdere og underbygge egne synspunkter, gi relevante eksempler og trekke konklusjoner. Sammendrag, for eksempel referat Bergenstesten, beskrive følelser og uttrykke den personlige betydningen av bestemte hendelser og opplevelser, fortelle noe man har opplevd i detalje, ikke bare sånn overfladisk, formidle erfaringer og faglig kompetanse til andre, forklare og beskrive, og kunne holde en digital presentasjon på norsk. Det er krevende. Og så på lese her også er det forskjellige måter å lese på da. Det kan du lese selv. Når du laster ned denne PowerPointen, så kommer du til dette, så kan du bruke mye tid, lese og studere. Ok? Ok, når det gjelder snakke, så skal man være presis og nyansert. Man skal kunne beskrive noe utover bare akkurat det vi ser. Litt mer. Og du skal skrive detaljerte tekster med saklig innhold. Argumentere for ditt syn. Ikke bare fortelle, men hvorfor mener du dette? Og samtale. Jeg går ikke så mye inn på muntlig. Jeg fokuserer mest på skriftlig i denne videoen. For det er det de fleste sliter med. Overgangen fra B1 til B2. Vokabulær, det må vi ha, og gjerne et stort vokabulær, et rikt vokabulær, for å kunne vise hvor mye vi faktisk kan. B2 krever stor presisjon og dybde, ikke bare at man kan mange ting, men man kan mye om et tema. Ikke bare veldig på overflaten, man må kunne gå litt i dybden også. Og du skal også kunne øke ordbevisstheten, hvordan du bruker ord, hvordan du lager ord, hvordan du setter sammen ord, og så videre. Ok, så det er ikke bare dette her.
Og hvis du kan et ord, hvis du virkelig du kan si dette ordet kan jeg, hvordan fungerer det da? Det formell kunnskap, du vet hvordan du skal uttale ordet, hvordan du skriver det når du hører det. Syntaktisk kunnskap, du vet hvordan du skal bruke ordet på rett sted i setningen, altså ordstilling. Semantisk kunnskap, hva betyr ordet, på hvilke måter kan vi bruke dette ordet i forskjellige sammenhenger. Og pragmatisk, for eksempel, hvor er det det passer inn å bruke dette ordet nå? For eksempel ordet spasere, det bruker vi ikke når vi for eksempel er fulle og drukket og går. Vi går, ja, men det er ikke spasere. Spasere er litt finere, det passer ikke inn i en sånn kontekst. Ok, dette er veldig teoretisk, men kanskje noen av dere synes det er interessant. Også semantiske forbindelser, hvis vi sier kvinne, ok? Kvinne, man kan si mange andre ting i stedet for bare kvinne. Man kan si kone, jente, veninne, dronning, kjei, rivjern, babe, hespetre, åh, det var sykt. Skreppe, dame, søster, hore, kjæring. Altså, alle disse ordene beskriver et eller annet kvinnemenneske, som vi sier. Men det er mange nyanser her. Det er stor forskjell mellom prinsesse og hespetre, ikke sant? Veldig stor forskjell. Det er vel egentlig motsetninger. Og så har vi ordhierarkier. Et ord kommer på toppen, og så kan man dele det ned i forskjellige kategorier. Vi begynner med pattedyr. Og fra pattedyr har vi klovdyr og hovdyr. Og fra hovdyr har vi hestedyr og neshorndyr. Og fra hestedyr har vi hest og zebra. Fra hest har vi traverhest og ridehest. Og fra traverhest har vi kaldblodshest og varmblodshest. Ser du det? Vi begynte med pattedyr, og så gikk vi hele veien nedover til det mest spesifikke. Og dette handler om at du da vet mye om forskjellige ordklasser, ordfamilier, og kan beskrive noe helt presist. Ikke bare si «det er en hest», men du kan si «dette er en varmblodshest». Så da er det mer spesifikt, ikke sant? Dette var bare ett eksempel om dyr, da. Men det gjelder jo alle mulige slags ord, egentlig. Kjerneord. Så det er hvordan vi bruker forskjellige vanlige verb. Plassering. Være, ligge, sitte, stå, bo og vente. Forflytning eller overgang. Gå, komme, reise, sette, legge og bli. Eiendom. Ha, få, ta, gi. Kjøpe og selge, produksjon, gjøre, lage, grave, sage, hamre og sy, verbal kommunikasjon, det er ikke bare å snakke, si, fortelle, spørre, samtale, snakke, rope, persepsjon, det vi forstår, se, høre, kjenne, smake, lukte, merke, føle. Kjenner du disse verbene her? Kognisjon. Nå flytter det seg her. Tenke, tro, vite, anta, forstå, huske. Emosjon. Håpe, ønske, sørge, frykte, glede, lengte, elske. Så det går på det følelseslivet vårt. Vurdering. Synes, like, mislike, rose, mene, vurdere. Og modale verb. Så dette er ganske mange forskjellige verbgrupper for forskjellige typer bruk. Ja. Og så er det beslektet betydning, for eksempel forflytningsverb, hvor vi flytter på oss, vi beveger oss. Gå. Vanlig verb, gå, det lærer du på første norskkurset ditt. Men det er ikke bare gå. Vi har dra, reise, rusle, traske, liste, trave, vandre, marsjere, løpe, springe, vakle, sjangle, snuble, tusle, klatre, smyge, spasere, spankulere, promenere, trampe, smette, krype, krabbe, vingle og hinke. Og ikke alle disse ordene her passer i alle settinger. Så du må ha ganske god kunnskap om språket for å bruke for eksempel smyge. Hva er smyge? Hva er smette? Han smatt inn døra. Hva betyr det? Så det krever mye. Du trenger jo ikke kunne alle disse verbene. Men jeg bare viser dere her i denne PowerPointen, så er det eksempler på variasjonen og
alle disse nyansene da. Fra svart og hvit så det så mye mellom der. Fra gå og sitte så det mye mellom de to. Ja. Og så hvis du velger feil ord som ikke passer inn i konteksten, da blir det også litt sånn ikke så greit. For eksempel en elev som har skrevet her til slutt, forfatteren av artikkelen, det var verb, hvor var verbet der, sier at mange av ungdom foretrekker å sitte hjemme og spille dataspill enn å spasere på gaten og drikke alkohol. Her passer ikke dette verbet spasere på gatene, fordi spasere, som jeg sa, da går du litt sånn pent på gata, og da drikker du ikke alkohol. For når du drikker alkohol, da spaserer du ikke, du går ikke pent hvis du drikker mye. Da kanskje du sjangler. Sjangle. Så spasere passer ikke inn her. Så det blir veldig, det blir morsomt for oss hvis noe ord blir brukt helt i feil kontekst. Så har vi sosiokulturell kompetanse. Du må ha kompetanse også, ikke bare om tekst og ord og sånne ting, men også om kulturen. Her har vi formelt språk, nøytralt språk og uformelt språk. Formelt språk, unnskyld. Jeg skulle gjerne ha snakket med avdelingslederen. Er hun til stede for øyeblikket? Formelt. Nøytralt. Er det mulig å få snakke med avdelingslederen? Er hun inne nå? Uformelt. Jeg må snakke med avdelingslederen. Hun er her vel? Ja. Ser dere, det er ganske stor forskjell. Jeg må dessverre be om permisjon fra møtet. Jeg har et viktig ærend i byen. Nøytralt. Kan jeg få permisjon fra møte i dag? Jeg har et viktig ærend i byen. Uformelt. Du, er det greit at jeg skipper møte i dag? Jeg har noe jeg bare må gjøre i byen. Ganske tre forskjellige måter å si samme ting på, ikke sant? Eller formelt. Møte er satt. Nøytralt. Skal vi begynne? Uformelt. Ja, skal vi komme i gang da? Ganske stor forskjell. Så vi har det som vi kaller for da et stivnet språk, som er litt sånn, det er veldig sånn formelt og kanskje litt pent. Da har vi dialekter mellom der, og så har vi privatspråk, hva vi snakker med våre venner. Ok, så man må kunne, når man bruker idiomer for eksempel, eller idiomatiske uttrykk, så må man kunne jonglere, balansere det slik at det passer inn i teksten. Her er det flere uttrykk å se ut til, men varmen ser ikke ut til å nå Vestlandet. Å nå, det betyr å rekke noe. Vestlige Frankrike, vestlige Spania, å få del i. Ja, det er sånn man bruker språket fordi man har kunnskap om det og klarer å flette det inn, flette hår, flette ord. Ja, jeg går ikke inn på det der. Hva trenger man for å binde sammen en tekst? Man trenger å vite noe om nomensystemet, pronomen, utbryting, adverb og subjunksjoner. Dette her har jeg videoer om. Subjunksjoner, bare søk på YouTube. Subjunksjoner, karense, da kommer det video. Leddsetninger. Leddsetninger og plassering av leddsetning i oversetning. Når setningene går over i hverandre. Inversjon. Har du verbet på riktig plass? D-setninger, og så videre. Hvordan skal du uttrykke nyanser og detaljer? Modalitet, verb, idiomer, verb, verbsystemer, aspekter, modale verb, aktiv og passiv. Adverb, kollokasjoner av modale verb og modal adverb. Oi, oi, oi. D-setninger, inversjon, her er det mange ting. Jeg vil at dere gjerne studerer denne PowerPointen litt hvis dere vil laste den ned. Da. Den er jo lang. Så verb, eksempel A1, jeg løper, jeg skal løpe. A2, jeg har løpt, jeg løp. Jeg skulle løpe, jeg hadde løpt, da er vi mot B1, denne kompleksiteten her. Mot B2, jeg skulle ha løpt, men jeg driver og løper. Jeg skulle til å løpe da en bil plutselig kom foran meg. Har du fått løpt i dag? Skulle ikke du løpe? Barna kommer på løpende bånd. Datoen er utløpt. Samme ord, men bruker det på mange forskjellige måter, som betyr mange forskjellige ting.
altså har veldig god kunnskap rundt ord og oversikt og kan bruke disse på forskjellig måte. Og så er det mange andre ting, jeg skal ikke gå så veldig inn på det, men samsvarsbøying, ikke sant? Dobbelt bestemthet. Den sterkeste mannen i gata, eller gatas sterkeste mann. Determinativer. Hele livet har jeg lengtet etter å være alene på et sted som dette. Alle elevene på hele skolen fikk fri halve dagen. Gradbøying. Hvilken by er størst, Bergen eller Trondheim? Er Bergen større enn Trondheim? Vi var ute og spiste en bedre middag. Substantiverte adjektiv og perfektum particip. En voksen, de voksne. De voksne drikker kaffe. Ja, bestemt, og så videre. Så det er mange ting man må ha oversikt om. Man trenger ikke kunne alt, men man skal ha grei oversikt. Leddsetningstyper på A2 kan man bruke at, som, fordi, hvis, når, og så videre. Fordi det er sol, går vi ut. B1. At, som, når, hvis, fordi, hvor, hva, om, hvordan, da. Om det blir sol, skal vi gå ut. Til B2. At, som, når, hvis, hvor, fordi, om, hva, hvordan og mens. Mens du ser på denne videoen, drikker jeg kaffe. Ok, så det er liksom, man bare utvider for å komme opp på B2. Og så er det disse her oppgaver. Alle butikker bør få ha åpent på søndager. Så skal du skrive, svare på det. Da er det jo stikkord her. Frihet, fleksibilitet, etterspørsel, bestemme selv, tradisjoner, fritid, hviledag, helligdag, sekulært samfunn, avkobling, stress, søndagstur, shopping, fritt marked, statlige reguleringer, annerledes dag, alle dager blir like, press på å jobbe i helgene, barnepass, konkurranse, lønnsomhet, tilbud til turister, forhold i eller erfaringer fra andre land. Mange komplekse ord som man kan bake inn i teksten. Og bake, bake kake, putte litt sukker, litt kanel, litt mel. Og her, skrive en argumenterende tekst, bake inn komplekse ord og uttrykk. Og så har man denne her på den ene og på den andre siden, hvis man har fordeler og ulemper og sånn. Ikke sant? Og det sier jeg til dere før dere begynner å skrive den B2-teksten, så ta og sett motargumentene hvis det er det dere skal gjøre. Sett de opp mot hverandre og samle de før du skriver. Åh, nå kjenner jeg skikkelig sånn lærer. Ja, det får gå. Hvis du skal beskrive mobiltelefonen din da, ikke bare det er en mobiltelefon, den er hvit, men du skal gå dypere. Hvis jeg skal beskrive min mobiltelefon, her er min, da vil jeg si den har et hvitt dekkskill som ligner på marmor. Den har avrundede kanter. Den er ganske stor. Den er slitt. Jeg har hatt den lenge. Den er gullfargede kanter her. Skjønner dere? Jeg går inn i detaljene. Hvis du nå skal beskrive skoene dine på den måten, utdanningssystemet i hjemlandet ditt, den perfekte ektefelle, en person du beundrer, dagligvarebutikken, fastlegen din, statsministeren, da må du klare å være presis, ikke bare sånn store ord, sånne store ord, men overfladisk. Du må være presis og nyansert. Ok, når det gjelder skriftlig produksjon, hvis vi skal ha argumenterende, drøftende tekst, argumenterende, da har du argumenter for noe. Drøftende tekst, da er det litt mer sånn, det er litt sånn, det er litt sånn. Du er ikke så tydelig, det er litt mer du ser på saken, og så kanskje finner du ut noe til slutt. Argumenterende, så er du veldig sånn tydelig. Det er sånn, det er sånn, det er sånn, det er sånn. Nøytral innledning, presentasjon av saken. Og så skal du utvikle et argument. Hva mener du? Hvorfor? Har du noen eksempler? Det er viktig. Og så er det forklaringsord,
derfor, på den måten, altså, forresten, dessuten, fordi, og så videre. Ekspertargumenter, da går du til ekspertene og sier undersøkelser viser at forskere har kommet fram til at, dette lurt å skrive ned dere, flertallsargumentasjon, da snakker du om det alle sier, eller mange. Mange sier at mange land gjør sånn eller slik. Noen har hevdet at. Da er det ikke bare en person, men det er liksom du tar med deg flere inn i din argumentasjon da. Så skal du sortere litt, og så skal du komme til en avslutning. Det må ikke være en konklusjon, men det skal i hvert fall, du skal i hvert fall liksom runde teksten av til slutt, så det ikke bare står helt åpent. Så er det oppbygging av en tekst. Har du innledning, hoveddel, avslutning, konklusjon? Er de forskjellige delene passe lange i forhold til hverandre? Eller er innledningen så stor og argumentene så små? Da er det ikke balanse. Hvor mange argumenter eller momenter er med? Er teksten nyansert? Har du sett det fra mange sider? Er teksten balansert? Er argumentene godt nok utbygget slik at det er greit å forstå hva du mener? Kan jeg som leser tenke, ok, det er sånn og sånn og sånn, ok. Har du noen personlige erfaringer, eksempler? Passer de inn i teksten? Blir konklusjonen logisk i forhold til alt du har skrevet? Er det sammenheng mellom hoveddelen og det du, som kommer til slutt? Jeg ser noen skrive veldig sånn liten avslutning. En setning, det er for lite. Det er ikke balansert. Bør jo være noen setninger i hvert fall. Så har vi her struktur, overskrift, innledning, temasetninger, kommentarsetning. Ja, dere kan lese denne teksten selv og se hvordan den er. Men her er det da forskjellig. For eksempel flertallsargument. Noen hevder at, andre hevder at. Ekspertargument. Forskning viser at, og så videre. Så her er det mye forskjellig å ta tak i, egentlig. Så forslag til mal, som da er skrevet inn i denne PowerPointen. Innledning, og så nøytral presentasjon, og så noen sammensatte setninger, korte setninger, bindeord, og egen mening, presentasjon, en til to korte helsetninger, så du skal liksom dele inn teksten sånn at den blir totalt 250-350 ord da. Første argument, her står det da cirka da fordelt 50-75 ord. Andre argument, 50-75 ord. Tredje argument, avslutning. Så det er ikke noe sånn der, det må være sånn, men dette er eksempler da. Så hvis vi har her innledning, du ser det, hvordan den er organisert, og så hvordan man deler inn ordene videre. Og så er det noen utfordringer. Kanskje dere har en fossile strukturer, at dere ikke er vant til å skrive sånn som dette her. At dere må liksom, ok, alt jeg har lært, nå må jeg bare bryte opp alt og jobbe på en annen måte. Det kan være vanskelig. Og så må du kunne da se litt på teksten din videre. Hva er det som er feil, og hvordan kan jeg rette opp feilen? Og hvilken metode passer meg når jeg skal skrive en tekst? Hvordan bør jeg jobbe for at jeg skal klare det? Du må finne en strategi for hvordan du skal gjøre det. Okay. Kan morsmålet mitt være til hjelp? Kan det hjelpe meg å tenke på morsmål, eller blir det bare mer vanskelig? Hvor lang tid skal jeg bruke? Jeg pleier å si halvtime på klagebrev og halvannen time på argumenterende tekst, men det kommer an på hvor raskt du er. Så finnes det læreverk på B2, ikke sant? Det finnes bøker. Her på Berget har mange sett. Side om side, små og store, dette er sånne temahefter om forskjellige ting. Det går bra. Cecilie Lønn. Klart det, den synes jeg er ganske bra. Ja, så mange. Så finnes det nettskoler. Jeg har også nettkurs i B2, helt opp til C1-nivå. For eksempel Min Vei, eller for eksempel kunnskap.no, som er norsk pluss.
Så det mange, mange muligheter. Men du må jo finne den formen som best for deg da. Så dette var en lang video, lang forelesning. Jeg håper at det har vært nyttig for deg. Se videoen gjerne igjen og igjen og igjen. Last ned denne PowerPointen som ligger der åpen for alle. Og studer, tenk, reflekter. Hvor du i denne prosessen? Og så prøver du å jobbe med deg selv derfra. Så håper jeg at du har lært litt, og at du kan utvikle deg enda mer, og kanskje få B2 skriftlig. Jeg håper jo det. Jeg skal krysse alt jeg har, tunga og armer og bein, for at du klarer å nå målet ditt. Ok? Så lykke til med eksamen når den tid kommer.